piken vil jeg gjerne fri til, si til, du skal bli min i denne kveld. Her i byen er det kun jeg, som er like pen som deg, så jeg tror nok at jeg gifter meg med Bell. Se der, der går hun, han gikk i deilig, men se, der står, vi faller død. Mitt hjerte slår, jeg mister pusten, han er så stor, mørk, sterk og kjempeskjønn. Bonjour. Unnskyld! Ja, den er god! Slipp meg da frem! Litt fisk! Hallo, gå hjem hos deg! Ja, men jeg vil noe mer enn dette småbiliv! Det skal nok vise seg at Bell blir min! Se, der går Bell i sine egne tanker! Hun er en våken mademoiselle! Og det er jo synd og skam at hun ikke elsker ham! Men hun er en artig jente, Bell! Min og artig jente, Bell! Hun skjønner på en skjønner på! Hallo, Bell. Bonjour, Gaston. Gaston, kan jeg få boken min, takk? Hvordan kan du lese dette? Det er jo ikke bilder. Vel, noen mennesker bruker fantasien. Bell, det er på tide du får hodet opp fra bøken og begynner å bry deg om viktigere ting. Som meg. Hele byen snakker om det. Det er ikke riktig for en dame å lese. Snart begynner hun å få ideer og tenke. Gaston, du er avgjort ganske antikvert. Du, tusen takk, Bell. Ja, eksempelvis kan jeg vel imponere. Er mye flott der Gaston. Hurra for ham, for stedets prins. Gaston er den beste i denne provins. Alle lyser når han sukker lyser Gaston. Hvem kan bli de andre til fyser Gaston? Det er muskler i armer og lår. Nei, her er det ikke mye som mangler. Nei, sant! Hver tomme på kroppen er dekket med hår. Han er skitter Gaston, som han spytter Gaston. Ingen spytter kan, ingen spytter som han. Spesielt har jeg taket på lengdespytting. Spytter kåren til Gaston. Jeg husker som gutt jeg og tresnesmeg måtte ha for å bygge meg opp. Men til frokost i dag går der femsnesmeg, for jeg tror det er bra for min kropp. Jager vilkom, så stabil som Gaston. Og han klapper omkring og har støvlene på. Jeg har veggene fulle av jakttroféer. Og for en kar Gaston! Ut dere vil gjøre da med barna deres! Kommer og tar dem om natten! Nei! Jeg er ikke sikre før hodet hans henger på min vegg! La oss drepe ut dere! Han vil drepe våre mødre. Han vil spise våre barn. Han er sulten på oss alle. Det er på tide at vi tar den. Legge byen i ruiner. Vi må redde ham av vei. Mot hans slott må vi marsjere. Kom igjen. Hvem følger meg? Gjennom røyk, gjennom damp. La oss gjøre klart til kamp. Det kan bli tøft nok for å si det som det er. Be en bønn, det gjør godt. Over broen til hans slott, der vil vi finne ham og det som venter der. Det er et dyr som har sylskarpe tenner, og som glefser og brøler, mon dieu. Vær ikke redd, vær ikke dum, om han fråder av skum, han skal blø! Han må dø! Han skal dø! Nei, dere må ikke gjøre dette! Hvis du ikke er med oss, er du mot oss! Hent den gamle! Få hendene vekk! Vi kan ikke la dem løpe av gårde og advare det krype! Slipp oss ut! Vi befrir byen vår fra beiste! Hvem er med meg? La oss nå salve på! Skite hjertet opp i brystet! Vi stoler på Gaston, han viser vei! Ja, så støper Gaston, skal vi innta spørte slottet der til daget, og som venter større vei! Jeg er vei som en kjempe gorilla! Dette dyr, dette monster må dø! Frem at marsjen på kresen er svært, da det skjedde en bønn og så av sted! Vi angriper slottet, og der hodet hans med tilbake!